Du er med i gang av del 2 av premierkurset. Vi skal nå begynne å redigere så smått. Og ja, vi skal vise dere en del grunnleggende redigeringsteknikker. Nå har vi lagt inn alle klipper som vi skal bruke i filvinduet her. Og vi skal etter hvert legge dem inn i tidslinja og begynne å redigere. Det første klippet jeg skal bruke er dette her som heter T2 eller tagning 2. Og da er det mange måter å legge det inn på tidslinja. Jeg skal vise dere to ulike måter å klippe i det klippet på. Den første er å finne det klippet vi ønsker å bruke og dobbeltklikke. Og da får vi videoen opp i det vi kaller for source window, eller i klippevinduet. Da kan en nå scrolle seg gjennom videoen med å ta tak i denne blå tappen her, og lete seg frem til det punktet en vil at videoen skal starte. Og jeg vet at og hvis du ønsker å se hele videoen, så er det en play-knapp her. Du kan også bruke space, og da vil han spille av den videoen som er inni ruta her, som er merket blå, for det er den som er aktiv. Og det start og stopp med space. Hvis vi ser i forbindelsen her, så ser vi at han hovedroller her, han er holder på å begynne å le, så vi skal klippe akkurat der så han er ferdig med det, og rett før han begynner å snakke. Når du skal lete deg frem og tilbake i et klipp, så kan du også bruke tastene J, K og L. Du trykker J, så går du baklengs. Trykker du K, så stopper du. Trykker du L, så går du fremlengs. Så du kan også lete deg frem på den måten der, med de tastene. Du kan også bruke piltast frem eller tilbake. Da vil du gå en frame frem, eller tilsvarende en tilbake, for å treffe akkurat på en frame. La oss si at vi bestemte oss for at klippet skal begynne der. Da trykker vi på I. Da vil si, det står for inn, og det vil si at innpunktet i dette klippet, altså det punktet der klippet skal begynne, det er altså her. Let's not make this awkward. Make this... You're the one who started this debacle! I started no debacle. I disagree. Well then. Der vil jeg at det skal slutte. På Ida-punktet der. Og da har jeg trykt space for at den skal stoppe. Så trykker jeg O for out. Det betyr at utpunkt i dette klippet blir der. Så nå har jeg klippt ut den delen av dette klippet som jeg vil bruke. Da kan jeg enten ta tak i videoen og dra den inn på tidslinjen sånn. Eller jeg kan trykke komma. Da vil klippet legge seg ut der som tidsindikatoren, altså denne blå pilen her, låg. Så nå har han lagt den delen av dette klippet her ut på tidslinjen, og det betyr altså at videoen vår begynner med dette klippet her. You're the one who started this debacle! I started no debacle. I disagree. Well then. Yes. Neste klipp skal vi legge ut på en annen måte. Og da har jeg funnet et annet klipp her, tagning 1, fra motsatt kameraretning, som jeg vil bruke. Og nå skal jeg vise hvordan du kan klippe det på en annen måte, nemlig direkte i tidslinjer. Da tar jeg klippet mitt, og så drar jeg det inn på tidslinjen her. Så setter jeg det inn til der som, det klippet som vi skal fortsette fra. Så leter jeg meg frem til der jeg vil klippe inn. Ja, well then. Ja, well then. Der for eksempel, rett før den replikken der, cirka der.
Da kan jeg, hvis jeg ønsker det, gjøre det på en tungvint måte. For når du skal korte ned et klipp, så kan du holde markøren over enden av klippet. Og fjerne det du ikke vil ha. Og så altså kan du da dra inn til, sånn. Eller du kan høyreklikke og trykke Ripple Delete. Eller du kan merke det området og trykke Slett. Så finnes det en enklere måte å gjøre dette på. Skal vi se om man finner punkt igjen. Ja, well then. Da er å sette markøren der det vil den klippet skal starte. Hvis jeg nå trykker Q, tasten Q, så vil han fjerne alt av klippet som er foran tidsindikatoren, og samtidig lukke gapet. Sånn. Da blir klippet sånn. Well then. Yeah, well then. Hvis jeg synes den pausen her var for lang, well then, så kan jeg gjøre sånn som jeg gjorde i sted. Feste tidsmarkøren min der og trykke Q. Da vil den da slette alt som ligger før her. Hvis jeg trykker sånn, så vil den da fjerne det. Det finnes også et verktøy her borte. Her er verktøylinjen vår som vi kan bruke, som er Ripple Edit Tool, eller B. Det går også an å bruke det. Og det som skjer da, er at jeg får en sånn gul pil. Jeg vil da kunne ta vekk det området som jeg vil ha vekk. Og så slipper jeg. Og så gjør den akkurat samme funksjon som Q. Hvis jeg vil tilbake til vanlig verktøy, så trykker jeg V. Yes. Hvis jeg vil flytte markøren min til neste klipp, så bruker jeg enten pil opp for å gå tilbake, eller pil ned, og da går han til det neste klippet. Da har jeg vist dere noen grunnleggende redigeringer på tidslinjer og i source-vinduet. Så da ønsker jeg lykke til med grunnleggende enkel redigering.